tenk deg at du våkner på Askøy og ser innover mot Bergen, og det du ser en 12 meter høy statue. Dette her skulle bli Bergen og Europa og verdens nye Mount Rushmore. Oppe i Lia i Tåkeheimen bak oss, der skulle monumentet ligge. Og den første knausen vi ser her, det den knausen vi ser titte fram fra Tåkeheimen bak der. Mens det hovedmonumentet med Fridtjof Nansen som høvdingen som sitter foran, det skal være litt høyere opp. Tenk deg en 12 meter høy statue, skjært hogd ut i steinet, av Fridtjof Nansen som en vikingkonge som sitter den blanding mellom Thor og Odin og stirrer utover byen mot innfallet, og langs siden monumenter av alle verdens polarutforskere. Historien starter i 1933 med at nazistene kommer til makten i Tyskland. Ernst Müller-Blensdorf flykter til Norge og bestemmer seg for at la oss bygge et stort monument til å hedre kampen mot naturen og hedre Fridtjof Nansen. I utgangspunktet så ble det oppfattet i Bergen som at dette her var egentlig et forsøk fra han Müller-Blensdorf for å få etablert en steinhoggerskole. Og dette ble stemt over i kommunestyret i Bergen og enstemmig avslått. Så i Bergen så tror man når man kommer til 35-36 at denne saken lagt død. Men han hovedpersonen, han flykter til Oslo, allierer seg med Adolf Hol ved Polarinstituttet. Og de begynner å hente inn støtteerklæringer fra rundt om i verden. Mussolini synes at dette en god idé. Albert Einstein synes at dette var en veldig god plan. Og så videre. Tanken når dette her foregår i Oslo å starte en stor innsamling hvor alle verdens mennesker skal bli invitert til å gi Nansen-penger til dette store prosjektet. Så blir det slått alarm. Sem Sæland, han rektor ved Universitetet i Oslo, han skriver et brev og spør hva i all verden det som foregår. Da blir det litt oppstandelse i Bergen, hvor man tenker at dette her prosjektet jo ikke dødt likevel. Hva det som foregår? Og ender opp med å si at dette her en fryktelig dårlig måte å hedre Nansen sitt arv. Så ønsket man heller å gi penger til de flyktningestrømmene som begynte å komme ut fra Europa. Og det var en mye bedre måte å hedre Nansen, hedre arven etter Fridtjof Nansen. Historien dør jo egentlig først 9. april med invasjonen av Norge. Fordi da blir hovedpersonen selv, Ernst Müller-Blensdorf, igjen nødt til å flykte. Han havner etter hvert i flyktningeleir i Storbritannia og blir en kunstlærer i Somerset. Og så forsvinner han ut av historien.